ganske utrolig, men nå har jeg fått et eksklusivt intervju med Kristin Klosteråsen fra, hva heter den? IOC? Komité, som ja, tar på ditt. Nei, det ikke så lett. Ok. Ikke for å skryte, men nå har jeg fått et eksklusivt intervju med Kristin hva det for den? Klosteråsen. Kristin Klosteråsen, som medlem I selveste hva det medlem igjen? IOC. Så jeg bare gleder seg til å se dette på OL-kveld på TV Norge. Ok. Ok. I'm from Norway. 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 Thank you. Ok, så sitter vi. Hva IOC egentlig? Det den internasjonale olympiske komité. Ok. Og jeg sier meg ingenting, men... Det de som arrangerer lekene her. Ok. Det jo ganske stor i alle. Alle, har du tid til dette her da? Har du tid til å være her da? Ja, har det, vet du, siden det deg. Ja, ok. Ja. Men egentlig, hva gjør du til vanlig? Står og henviser, ja, du en av de som står og henviser parkeringsplasser og sånt? Nei, jeg litt med på møtene som I forkant og sånn da. Og så ok, jeg her, for å avtale hvor folk skal parkere. Ja, kanskje litt sånn også. Ja, ok. Ja. Og så det, ja, og så passer på at alt går til når man kommer hit da. Ja, at det, ja, for det blir fort mye sånn, var skikkelig kø utenfor I stedet. Ja, ja. Så, ok. Men de som får de oppgavene ganske godt forberedt, så jeg tror det kommer til å gå fint. Ja, kult da. Ok, vi får bare gå I gang.